Hallo og hei alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode av Dark Souls 2 med Fru Bruse. Fru Bruse er her i Dragon Shrine, ved inngangen av Dragon Shrine. Nettopp løpt over den noe usikre hengebroa her. Så da har tent bålet og snakket med stubbemannen, som vel sa at han var Aldia. Så da er det bare å løpe opp her, en eneste vei å gå. Og hei sånn du! Oi, se der er det en som bukker, og en som ikke er så veldig glad. Ja, i all dager da. Ups. Drake. Keeper Helm, og han her kan faktisk Fru Bruse ikke sette målet på en gang. Så, money bags ahead, and then hurrah for war. Ja, uvisst hva det betyr. Men Drake Keeper Helm, skal vi se, den er sikkert stor og svart. Der ja. Giant Onyx Helmet, something dark indeed, eats away at the Drake Keepers. Eternal Guardians of the Shrine. Ja vel. Å hei du, her er en Pharos Lockstone. Ja, det skal Fru Bruse bruke. Oi! Mask of Judgment, Robe, Manchettes og Tights of Judgment. Det kan jo Fru Bruse prøve på. Skal vi se. Det er ikke her. Det er vel den, ja. A mask honoring an ancient goddess. Sin was said to be her domain, but the name of this goddess is long forgotten. Little is known about what purpose the mask served, only that it was worn by a person of great authority. Ja, det er jo en referanse til Dark Souls 1 igjen, det. Og det står det samme. Ja. Hvor kan det være hen da? Tides of Judgment. Så ser det her, det ser jo Fru Bruse veldig snasen ut. Men det her er jo ikke oppgradert, så jeg tror kanskje at det bare skal være. Ja, ja, 77. Jeg tror at den der kan bli veldig bra etter hvert, altså, om den oppgraderes. Ja, absolutt. Men Fru Bruse lar det være sånn, inntil videre. Ja da, du bare står der. Oi, sånn, her var det en liten avstikker. Hei, er det noen her? Nei, det var ingen, men det er en kiste her. Med tre bonfire ascetic. Og her er det mange som har bare tatt en tur ut. Ok. Og du bare står også og do it. Nei, du skal ikke angripe de som... Så ser de ut egentlig, de ser litt sånn draget ut. En skjell, en slags rustning som ser veldig sånn draget ut, og noen merkelige øyer og noe sånt. Veldig sånn dragelignende i ansiktet. Her er det flere som bukker da, altså bortsett fra han der fyren her, som så helt åpenbart ikke har tenkt å gjøre det. Oi! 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 Oi, der satt Fru Bruse litt fast, altså. Ah, det var dårlig. De der her bør man faktisk ikke ha noen problemer med, altså. Det var litt labert. Ja, ja. Får håpe at det kommer. Se, der var Brusebritt blitt helt grønn igjen. Det er ikke bra. Får håpe at det blir litt bedre denne gangen da.
Han som står oppe i hjørnet der, driver han også og bukker for fru Bruse? Ja, han gjør det. Alle gjør det. De gir seg aldri, de her Drake Keepers. De må aldri ta en pust i bakken. Det er bare fullt kjør. Hei, Sandu, ja. Ok, vi prøver på nytt, vi. Bedre. Dragon Charm, ok. Og hei sånn gutter, se der er det en trapp bak. Jeg tror kanskje fru Bruse skal sjekke trappa før hun går videre rett frem. Dark Spirit Ahead, ja, sier du det? Men det var noe kiste i det minste. En Twinkling Titanite, ok, det var da litt. Se her, så fint det. Masse drager og greier. Ja. Det er jo litt av en bygning her. Nå skal vi se, her står det noen folk og passer på. Har dere tenkt å gjøre noe? Nei, ikke noe problem her. Faintstone, og der er det ei kiste, og her går det an å hoppe, så da tror jeg fru Bruse skal gjøre det. Drake Keeper's Great Axe og Drake Keeper's Great Shield. Ja, men det var hyggelig å få litt av våpnene de sine. Jeg kan jo lese på tingene. Ja, Great Axe, den har jo fru Bruse funnet fra før. Men Drake Keeper's Great Shield, skal vi se. An extremely sturdy pitch-black great shield. Colossal warriors staunchly watch over the shrine, ready to defend its resident, or allow one worthy enough to be granted audience. Det var vel kanskje det samme som sto på de andre, på øksa. Ok, så da fru Bruse ned her igjen, ok. Ja, det er noe fjell som stikker ut, litt som histen og pisten. Se, de bukker, vet du. De bukker og er veldig fornøyde. En sånn her, not so much. Oi, oi. Jeg tror rett og slett bare greia er å komme seg bak de, altså. For det de gir seg liksom aldri. Drake Keeper's Ultra Great Sword. Ai, fru Bruse hanker inn her. Der, ja. Det er tungt i hvert fall, det skal man si. Ja, det står det samme. Ja, det har vel samme bevegelsesette som... Nei, ja, som Black Knight Ultra Great Sword, faktisk. Ja, kanskje det kan være noe. Ja, det får bli til en senere anledning. Nå er det klubba. Ja, vi kan ta Great Club, kanskje. Går rett over 50 igjen, så kan vi ta den. Så er fru Bruse under 50 igjen, det er veldig greit. Og hei gutter, har dere tenkt å gjøre noe? Nei, dere laver ikke noe trøbbel. Så da er det gjennom den døra der, eller bort her. Jeg tror fru Bruse skal gå bort her. Der er det igjen mange som har dødd, altså. Merkelig. Hallo? Don't you dare. Be wary of wretch. Og dette er Bashful Ray. Vet ikke om de der henger sammen eller ikke. Titanite Slab. Yeah, ok. Noe i hjørnet her? Nei, ikke noe.
Oi, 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 oi. Oh. Dette var en real god klump, altså. Han var heftig. Oh, oh, oh. Ikke så lett å få en åpning her, altså. Og der var det en annen spiller som invaderte fru Bruse, akkurat, ja. Ja, ja. Sånn. Keeper Gauntlets, ok. Denne spilleren dukker vel opp her. Nei, er han her? Nei, hvor kan han være da? Litt sånn uvisst. Nei, det er mer at han kommer til å banke fru Bruse. Hallo, hallo, hvordan går det, folkens? Hvor er du hen? At det må kuttes ut noe her. Jeg tror bare fru Bruse går videre. Det her er ikke noe vits å vente på. Han får bare dukke opp når han dukker opp. For her er det en slags ja, hva heter det? En skulptur, noen drager og noen folk som tilber de, ser det ut som. Ja. Er det stas? Se det, ja. Heisan, der var du. Det var nesten at fru Bruse fikk en backstab der, og det hadde nok vært. Sånn. I all verden, dette går jo helt utrolig. Ja, ja, det var veldig nære på, nesten. Ja, jeg tror det blir et kutt her, rett og slett, så fru Bruse bare kan komme seg på plass igjen. Ah, det var synd det. Skulle hatt S-stokken som backup-våpen, så det kunne variert litt, så tror jeg kanskje det kunne gått bra. Ja, ja. Fru Bruse kjører på igjen. Sånn, da var det undergjort, så en liten sprettetur ned her, skal vi se. Så får vi prøve oss på han karen her da. Eller ikke. Jo, det tror jeg kanskje vi må, for det at, ja. Det er det som er problemet, at om man bare løper forbi, så blir de der litt sånn småsure. Jeg hadde ikke tenkt at de skulle bli det. Jeg håper at det bare er han.
Han var kjapp. Jeg skulle så jeg hadde tenkt å ta han nu. Jeg håper virkelig at det ikke er flere enn han som ble sur nå. Det var jo bare han som så det, at fru Bruse tok en liten pust i bakken bak der. Man må virkelig være rask her, altså. Ok. For grunnen til at han lille fyren ble sur var jo at fru Bruse, der var det noe. Dark Spirit Dragonfang Villard, Skeptic Spice Twilight Herb. Det er ikke en annen spiller, det er noe som er lagt inn i spillet, så det er vel greit. Det var jo at fru Bruse løp inn her, sånn at han antok da at fru Bruse ikke kom til å på en måte bevise at hun var sterk nok til å ta han fyren her, og at hun bare ville inn og robbe ting, og da ble han sur. Men vi får se hva som er her. Third Dragon Ring. Det er jo ypperlig. Så hvis fru Bruse bytter til det, så blir det enda litt mer HP, endurance og... Nei, hit points, stamina og bære egenskaper. Ikke så veldig mye mer, men bitte grann. Så det er bra. Ok, så går vi opp. Dragonfang Villard, han får vi bare håpe ikke driver og treffer på fru Bruse i... Neida, der er han, ja. Hyggelig. Oi! Jeg tror han bare kommer til å holde seg der, altså. Se det, ja. Og her... Skal vi se. Human effigy, ja, det er greit. Der er det et stort egg. Og en petrified something. Skal vi se. Det ser ut å være en ting her da, ja. Pick up item. Petrified egg. A large petrified egg surely bears no life. Eggs are vessels that harbor life itself and symbolize the deepest secrets of existence. But what does a petrified egg harbor? Ja, merkelige greier det her. Skal vi se, ikke noe mer her, ikke noe her. Da kan vel fru Bruse bare hoppe ned her. Ja, der er det kiste. Og ikke noe annet. Crystal Magic Weapon, så fint. Og Fragrant Branch of Yore. Crystal Magic Weapon, det står kanskje det samme som på de andre. Ja. Nei, the utilization of crystals to enhance soul power is an ancient form of magical reinforcement. Ok. Ok, gutter, dere er vel fortsatt venner, eller? Ja, takk og lov. Vi er fortsatt best friends forever. Det var bra. Det var bra at dere bare ikke fikk med dere hva som skjedde i kjelleretasjen her. Klubba begynner å bli litt skral, men det går vel greit. Og se her, vet du. Her nærmer fru Bruse seg. Er det noe bak? Nei. Og ja, gutter, ja, se det. Alle driver og bukker, men det er ikke noe som rundt hjørnet, nei, ok. Mens det står en fyr her da, som ser ut til å være ikke så veldig interessert i å bukke. Neida, han er ikke interessert i å bukke. Oi! Oi, sånn du. Ja.
Alle dager. Han var... Oh. Nei, det var utenfor rekkevidde, gitt. Auda. Stamina, vær så snill. Og de er fortsatt ikke sure, eller? Nei, det er de ikke, men nå... Lord of... Nei, men i all verden, det var da fryktelig mye invasjon her, da. Gud, mann. Ja, ja. Dette går ikke så bra, tror jeg. Det var tre invasjoner på kort tid her. Er det veldig mye spiller mot spiller her, eller hva er det som skjer i dag? Ja, ja. Det blir vel nok et kutt, tenker jeg, nå som fru Bruse har kommet ganske langt. Vi får uansett bare... Kjøre på. Sånn, da er fru Bruse på plass igjen. Dessverre så klarte hun å dø på vei tilbake igjen her. Så alle de soulsene hun hadde, de er tapt. Det var vel nærmere 70.000. Det er litt bittert, men ja, ja. Har i det store det hele ikke så mye å si, annet enn at man må kanskje... Svelle litt stolthet, eller hva det heter. Og her oppe er det ingenting på siden. Og du bare står der, eller? Ja, og dere bare står der. Hei, gutter. Ja, og her er det en veldig, veldig, veldig stor drage. Hallo, hallo. Skal vi se, kanskje forbruset kan ta på... Hjelper det å ta på den herre her? Can hear voices of foes. Ashen Mist Heart. Nei, den der ringen der gjorde bare at det var noe sånn irriterende prating i bakgrunnen, så den tror jeg fru Bruse bare skal ta med i gang. Sier han noe mer da? Nei, det gjør han ikke. Det går an å rette mål mot den her. Det går an å slåss mot han, men han ligger jo bare der, så jeg tror kanskje fru Bruse ikke skal gjøre det. Og hun fikk Ashen Mist Heart. Det var en nøkkel. Der er han. Manifestation of Ashen Mist received from the Ancient Dragon. The magic of the Ancient Dragon allows one to delve into the memories of the Withered. Ja. Ja, ja, ja. Da tror jeg bare fru Bruse kan løpe tilbake igjen. Det er liksom ikke mer. Eller kanskje er det noe mer ut på den store plattingen her, hvor han ligger og soler seg.
bare veldig, veldig svært og flatt og ellers ikke noe. Hva står det her da? Praise the sun, ja. Ja, nei, altså, slåss mot han, det tror jeg ikke. Jeg tror fru Bruse har det prinsippet at hun ikke skal angripe folk som uten at de angriper hun. Sånn i det store og det hele i hvert fall. Hun er jo ikke så veldig prinsippfast alltid, men akkurat her så føler jeg at det kan skje på sin plass. Altså, grunnen er det at jeg tror ikke man får noe særlig ut av det. Man får en soul of a giant med noe... Ja, men det har jo fru Bruse fra før, tror jeg. Eller det har hun. Så jeg tror ikke det hjelper så veldig. Nei, men da kan egentlig fru Bruse bare... Vent litt. Det hadde vært interessant nå å se om han som var sinnet på fru Bruse tidligere fortsatt er sur. Skal vi se. Nei, han er ikke sur. Oi, han var kjapp der, du. Å, kom igjen, gutt. Sånn. Ok. Nei, da tror jeg bare fru Bruse bruker fjæra. Rett og slett. Så da er egentlig turen opp her til Dragon Shrine unnagjort. Det gikk ikke så veldig bra, selv om fru Bruse fikk det hun var ute etter til slutt. Så da er det vel nok en gang takk og farvel fra fru Bruse og meg selv her ved innganger til Dragon Shrine. Og så håper jeg at vi ses igjen i neste episode. Ha det godt!